Let's freaking go, sa jeg bare. Let's freaking go. Deilig. Fy flate, altså. Nå seriøst, nå renner en kills her. Hey, MV2, baby! Altså, fy flate, du skal lete lenge etter mer kaotisk spill enn dere her, vet du hva? Jeg gir ikke ha en lang intro, vi bare tar oss og kjører på. Let's freaking go! Så hoppet jeg inn i en team deathmatch, og hvordan dette kommer til å utspille seg. I don't really know. Dette er faktisk første gang jeg spiller mappa her også, hvis jeg ikke har spilt det før. Nei, vet du hva? Jeg kjører på masse sammen her, ass. Det som jeg føler spesielt med å spille her. Jesus Christ! Det kommer to gærninger hoppende på trynet mitt! Så det som var greia, at jeg var veldig usikker på om jeg skulle ta oss og kjøpe dette spillet her eller ikke. Rett og slett for at det var veldig mye sånn delte meninger om, eller veldig mye sånn mixed reviews da, på dette spillet her. Og det som jeg merket etter å ha kjøpt det, altså den var jo ganske pricey, den kostet jo egentlig ganske mye egentlig. Noe som for så vidt egentlig helt greit, ettersom at jeg spilte gjennom campaign, og spilte en god del her nå på multiplayer, men ikke... Selvfølgelig mappet her, det aner jeg ikke hvorfor, men jeg har spilt så mye team deathmatch. Jeg synes domination er veldig morsomt. Men det jeg skal da også si, det var i alle fall at jeg merket at dette er et veldig sånn high-paced game. Altså, fy flate, det går fort. Virkelig. Altså, du må seriøst ha tunga rett i munnen når jeg gamer og spiller her. Hvis ikke, så da er du død på et blunk. Det er det for så vidt også, men... ok. Kjem tilbake. Du, jeg vet ikke om du kjenner tilbake, eller om det er litt sånn lur i gang her, jeg vet ikke. Er det en eller annen plass jeg kan ta og spille her? Det er akkurat det jeg sier. Du må liksom ha tunga etter munnen. Hvis ikke, så er du død på 0,niks. Jeg spilte dessverre ikke beta, noe som jeg kanskje muligens skulle ta også gjøre. Skal vi se, det var du. Jeg så den på radaren, så jeg var veldig husket på hvor alle dager hun var. Nå er det veldig mange i dere plassen her. Bare få ett klapp, takk. Flasje dere. Skjønne jeg får til å få flasje. Det tror jeg ikke. Jeg hører dere. Hører jeg en lille luring? Hæ? Jeg hører jeg! Kom til pappa! Kom til når jeg vinn! Hva gjør han nå? Jeg vet ikke hva jeg gjør. Ok. Skal vi se her nå, hvor skal vi ta seg uten her? Den der er fin, den er fin, den er fin. Kom igjen nå. Det kommer til å komme igjen av et spill her, så. Ja, hitmarker. Nydelig. Et kill i alle fall. Sweet. Får vi sendt ut dem borti der også. Skal vi se om vi får et kill eller et lite napp der. Åh, dobbelt kill. Deilig. Akkurat sånn jeg liker. Tre kills. Det var flere jeg forventet, det. Kom igjen nå. Tre, og tilbake. Nydelig. Fy flate, altså. Nå seriøst, nå renner en kills her. Det som i hvert fall er veldig sånn gira på å skje i hvert fall. For at jeg føler jo at det spillet her, det har veldig mye sånn forbedringspotensiale allerede. Og derfor gleder jeg meg utrolig masse til å se på hvordan spillet også blir videre. Fordi at jeg tror at det er, det kan koke opp sinnssykt mye fett. Jeg føler at jeg må justere litt randre. Jeg må balansere en god del ting. Og så føler jeg at da er vi på G her. Da er vi ordentlig, ordentlig på G i alle fall med å få et sånt skikkelig bra spill. Jeg føler litt sånn, hva skal jeg si? Ikke halvferdig, men jeg føler at spillet i alle fall er litt sånn slappt akkurat nå. Altså selvfølgelig, det er veldig high pace, som jeg sa tidligere i videoen her. Men jeg føler liksom det er for mye. Altså det er for enkelt, om jeg kan ta og si det sånn. Hva i svarteste? Og hvorfor døva ikke du? Hvorfor døva ikke du? Bare kom ut da. Let's freaking go, sier jeg bare. Let's freaking go. Deilig. Kom igjen nå. Jeg må tilbake. Jeg må få reloade før det der skjer. Jeg må få reloade. Så vi begynner å nærme oss her nå, i alle fall litt victory. Det synes jeg er stilig, det synes jeg er kult. Skal vi se om vi får poppet noen kills her nå. Der er et, tilbake. Tilbake, nei, der var det bare en på begge siden. Der ble jeg seriøst, der ble jeg sandwich. Ok, den er grei. Fy flate, vet du, jeg gleder meg virkelig på å se på hva slags. Ok. Du der da. Kom igjen da, jeg vet ikke hvor det er en gang, jeg vet ikke hvor det er. Vi vant i alle fall, så det driter jeg i. Woohoo, vi vant. Det var tartig, i alle fall kunne ha fått den siste killen her nå. Det har seriøst vært prikken over igjen, spesielt når jeg filmer en video. Altså, det her var seriøst morsomt, det her var seriøst sykt morsomt. Og det var han jo, vet du. Det var han jo, der ser jeg hoppende som en jævla Duracell-kanin. 18 kills og 5 deaths. Det synes jeg ikke var dårlig i det hele tatt, altså, for å være...
Altså, jeg er level 18, det kanskje min, jeg vet ikke, ja, kanskje min 10. 12. match eller sånn. Altså, I don't really know, men fy flate, morsomt det var det i alle fall. Jeg må si tusen hjertelig takk for at du stod på grunn her. Hvis du har spilt det spillet her, så gjerne å kommentere under i kommentarfeltet. Det var dritkult da, for å smelle opp en stream på det her, hvis det er mange som gyrer på det. Abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det, så får du legge en stor tommel opp. Og så snakkes vi bare snart igjen med en ny video. Alright, shoutout, boys.